Tusen takk, president. Høyre står med det klimaforliket som vi inngikk i forrige periode, president, hvor vi faktisk gikk i motsatt retning av det Fremskrittspartiet foreslo, hvor vi var med på å øke bensinavgiften og øke autodieselavgiften, president. Nå pågår det nye forhandlinger, og når Høyre da flere ganger har gjentatt at vi står ved det forliket, så betyr det altså at vi blant annet også vil stemme mot 6 milliarder kroner i billigere bensin- og dieselpriser til forbrukerne, president. For det provenytapet dersom Fremskrittspartiets forslag om 2 kroner i redusert bensinpris det. Og Høyre har sagt, ja, president, staten tar inn for mye skatter, for mye avgifter, både ved at satsene høye, men også fordi den veksten som har vært i norsk økonomi i en rekke områder, har ført til at skattegrunnlaget øker. Noe av det økte skattegrunnlaget må selvfølgelig staten bruke til å betale de økte utgiftene, som medfører at folk flytter inn til Norge, folk bor lenger i Norge, og folk lever lengre. Men på toppen av det så har staten en betydelig økt skatte- og avgiftsinngang som man strengt tatt ikke trenger, og man kunne brukt det på å stimulere annen aktivitet. Og da, president, hvis Høyre skulle prioritert 6 milliarder kroner, som vi i stor grad gjør i våre alternative statsbudsjetter og revidert budsjett som snart legges frem, så vil vi prioritere de 6 milliarder kronene i vekstfremmende tiltak. For eksempel, hvis vi tar et hensyn til de dynamiske effektene av å fjerne formuesskatten, så det minst halve formuesskatten, eller det som neste sak kommer til å handle om, for eksempel hele den arbeidende kapitaldelen av formuesskatten, det tilsvarer det. Det vil Høyre derfor prioritere. Det vil også, blant annet 2 milliarder kroner, det tar cirka hele arveavgiften, president. Minstefradrag vil vi ta, og så det altså sånn at vi vil bruke penger på veibygging, politi og helse, president, som har nok av andre ting å gjøre det med. Så det altså et miljøaspekt oppi dette. Saksordfører viser til prisstatistikk som sier at i relative tall så bruker ikke nordmenn mer på bensinpriser og dieselpriser enn vi gjorde før. Og det, president, gjør at vi også ser at de store køene som inn til storbyene Oslo, Bergen, Trondheim, Stavanger og de små og mellomstore byene rundt omkring i Norge, hvor det tettnes til med biltrafikk, så det faktisk et poeng å stimulere kanskje mer penger til T-bane, bybane, tog, men også selvsagt veier som gjør at man slipper å stå i kø. Og da, president, tror vi i Høyre at 6 milliarder i lavere bensinpriser ikke veien å gå, selv om det selvsagt populært hos veldig mange. Men det ikke alltid de populære tiltakene de som nødvendige å gjøre, og heller det som gir best effekt, president. Og så det altså sånn at når man skal lage politiske priser, som jeg oppfatter at Fremskrittspartiet nå ønsker å gjøre med bensinprisene, 2 kroner i år, kanskje noe annet neste år, det ikke sånn at alle de prisnedgangene som kommer av en avgiftsreduksjon vil komme forbrukerne til gode. Noe vil komme bensinstasjonseierne til gode, noen vil komme oljeselskapene selvsagt til gode, og da betyr det altså at de 6 milliardene vil garantert ikke alltid bli brukt til forbrukerens beste, hvis det det som motivasjonen for det. Og jeg tror når vi ser overskudd til oljeselskapene, president, nå ser vi også Statoil sine bensinstasjoner nettopp ble solgt, og det ikke akkurat prisen som står på om de skal få det lønnsomt eller ei. Ellers så har komiteen egentlig på en fin måte tatt det andre punktet i Fremskrittspartiets forslag, nemlig se på konkurranse i bensinstasjonsmarkedet, hvordan det faktisk får regionale konsekvenser, hvordan det får priskonsekvenser, og der bør vi faktisk kunne gjøre en god jobb, og der føler jeg at saksordfører har kommet Fremskrittspartiet godt i møte, og dermed så har Høyre gått inn på det, president. Så alt i alt så mener jeg at det et dårlig forslag, president, å bruke 6 milliarder kroner på det, når vi har så mye annet gøy å bruke pengene på.